Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og jeg er i dag her med en sminkevideo til dere. Vi prøver alt vi kan å bli flinkere til sminkevideoer, folkens. Men som vi har sagt mange ganger før, altså det her er veldig enkle sminkelukker og sånne ting, fordi vi er ikke noen sånn make-up artist som bare fuff, og så ser det ut som vi kommer rett fra gala. Eller skal på gala, eller hvordan jeg skal si det. Vi skal da gjøre vårt beste med å legge ut sminkevideoer med de lookene vi pleier å bruke. Så jeg hopper bare rett i det. Hvor bra er ikke den nye kamera forresten? Først jeg tar er den her. Det er Eyeshadow Primer Thank Me Later fra Elizabeth Mott. Fikk den i en glossy box. Jeg har brukt den her nå kjempelenge. Jeg har på en måte litt glemt. Jeg har egentlig litt glemt paintpotten min, merker jeg. For jeg har brukt den her så mye. Men han er veldig fin. Hvis det ser ut som jeg ser litt oppover, så er det bare fordi at jeg bruker viewfinder som speil. Og hvor morsomt er man, har man ikke sånne, sminkeuttrykk når man sminker seg, så trekker man ansiktet sånn, man ser rar ut. Jeg skal bruke den paletten her, det er Lorac Stylist Paletten. Fargene i den er helt kjempefine. Helt kjempefine, faktisk. Nå så dere jo kamera der. Som dere ser så har jeg en litt sånn, hva kaller man den fargen her? Maroon? Burgunderrød? Hvem vet. Men i hvert fall, jeg har den på meg, så jeg skal gå for de to fargene her i dag. Begynner med den jeg skal ha i creasen, som da er en litt sånn mørk brun. Nå må jeg se litt ned også, for å liksom sjekke at det blir ordentlig her. Jeg bruker en Real Techniques Base Shadow Brush. For den synes jeg er veldig fint å ta farge i creasen med. Så bare bruker vi vindusviskerbevegelser og går frem og tilbake. En ting skal sies at jeg bruker aldri lang tid når jeg sminker meg. Det er innimellom så går det litt sånn fort og gærlig, som det heter. Men det gjør jo ikke noe. Det er jo greit det å ikke bruke lang tid på det. Sånn. Da skal jeg ta den mørke, det er vel en lilla farge, tror jeg. Og så skal jeg bare trykke den på hele øyelokket. Så det blir spennende å se. Oi, sånn. Det, oh, hei og hopp. Den var mørk. Vi får se hvordan det blir. Ok, han var ikke så pigmentert som jeg kanskje, eller... Ganske pigmentert, men den var fin. Og da legger jeg den helt opp til creasen min her. Sånn, så ser det ut som jeg har fått meg hjemme midt på tyggene. Jeg bare hadde det på ett øye. Så vi fortfarlig så tar det på det andre øyet også. Sånn. Så bare tar jeg en blendingkost, og så går jeg over kanten her. Og da kan det innimellom være greit å duppe den litt i den fargen som du brukte til creasen. Bare for å få en enda mer overgang mellom fargene. Ta. Så det er ikke så mye mer som skal til egentlig, så da er jo det greit. På øyebrynet så skal jeg bruke Miss Sporty gjennomsiktig mascara og bare dra den gjennom. Jeg skal faktisk skifte. Jeg skal ikke skifte bryna. Jeg skal få dem formet onsdagen den uka som vi filmer det her. Og det gleder jeg meg veldig til. Fordi bryna er virkelig noe ikke jeg bruker mye tid på, for å si sånn. Fordi jeg er så redd for å nappe for mye, jeg er redd for at det skal se rart ut. Altså, Marit er jo at det plutselig stått igjen uten noe bryn i det hele tatt. Det har vært kjedelig. Så kjører vi på med det mange ser på som torturredskap. Nettopp en sånn vippetang. Det ser jo litt ut som jeg prøver å grave ut øyet mitt. Når man bruker den. Så skal jeg ta på meg Cargo Triple Action Mascara.
Den her er utrolig bra. Jeg har ikke sjekket hvor mye den koster sånn i full størrelse, alt jeg på å si. Fordi det her er en sånn, jeg fikk med en sånn set som jeg kjøpte en gang. Men det hadde vært interessant å se hvor mye den koster, for den er veldig bra. Når jeg tar på meg mascara også, så blir jeg gjerne litt stille, fordi at jeg føler at jeg må konsentrere meg så fælt, ellers så stikker jeg den rett i øyet. Og så går munnen opp av en av merkelig grunn, så. Sånn. Fordi det krever så mye konsentrasjon for meg å ikke stikke den her i øyet mitt. Sånn. Så bruker jeg Clinique High Impact Mascara. Den her har jeg en full størrelse av et eller annet sted, tror jeg. Jeg kom til å tenke på det, for jeg brukte den i en annen video en gang, og så drev jeg å snakke om hvordan jeg ønsket meg en full størrelse av den, men så kom jeg på det at jeg tror kanskje jeg har det. Vet du, jeg kjøpte den på DFDS-båten når jeg og Pia var på tur i juni. Så jeg må bare gå gjennom stasjen mitt og se om jeg finner den. Så på leppene skal jeg bare bruke den rosa EOS-lippbalmen min. Jeg og Pia skal finne meg en first impression i dag. Derfor så tar jeg ikke noe mer på leppene. Det hadde vært fin med en, ja, kanskje en lysbrun, litt rosa-aktig farge. Det siste jeg skal gjøre er at jeg skal ta L'Oreal Paris Nude Magique BB Powder i medium skin. Og Real Techniques pudderbørsten min. Gjøre sånn, og så bare ta det utover hele huden. Jeg pleier ikke å bruke mye foundation og sånn, men det hender at jeg tar på meg pudder bare for å gi huden et eller annet. Sånn. Og det var egentlig det. Ikke komplisert i det hele tatt. Helt grei, enkel sminkelook, bare sånn til hverdags og til filming, tydeligvis. Hvis dere har noen sminkelooker dere har lyst til at jeg skal prøve meg på, eller en kjendis dere har lyst til at jeg skal prøve å gjenskape looken til, så legg igjen en kommentar eller et bilde under her, så skal vi se hva vi får gjort med det. Så sier jeg bare tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!